For i dag på Kolstaunen, under frokosten i dag, fikk jeg inspirasjon til et dikt som jeg kaller for brunost. Brunost er godt. Brunost gjør godt. Gyldenbrun solarium, titt-tatt-tei. Knekkebrødet knaser, osten er mjuk. Snart blir alt sammen i det store sluk. Brunost i tog, brunost i gaver. Ruller med tunga, setter seg fast, gjesper og gaper. Utan brunost kan jeg ikke leve. Utan brunost står ikke verden, men sjokoladefolket er best.